Hei hei, dette er en ny video fra YouTube-kanalen Hverdagsteknologi for synshemmede med Yngve Stiansen. I dag skal vi snakke om et nytt og spennende produkt som er utviklet spesielt for synshemmede. Produktet heter OrCam My Eye. OrCam skrives O-R-C-A-M og er helt nytt på det norske markedet. Det har eksistert internasjonalt i et par år. Det ble utviklet først i Israel, før det er videreutviklet og har fått sterkere bein å gå på i USA, og endelig har det kommet på norsk. Jeg bruker OrCam akkurat nå, og for de av dere som kan se, så ser du at jeg sitter med noen briller på meg. Det er noen dummy-briller som ikke har noen annen funksjon enn å være et slags kamerastativ for det lille kamera som sitter på den ene brillestangen her sånn, og som ser fremover, og som forhåpentligvis skal se det som jeg ikke kan se. Fra dette kameraet går det en kabel bak øret mitt, og som ender opp i denne fjernkontrollen, som har fire knapper, en stor, rund, lett følbar av- og på-knapp, og litt lenger oppe, to mindre runde knapper for volum opp og volum ned. På den andre siden utløser-knappen, som brukes for å ta bilde. OrCam My Eye skal kunne gjenkjenne tekst, den skal kunne gjenkjenne norske penger, men også personer og farger. Sammen med OrCam så følger det også med ulikt utstyr. Akkurat nå så er det en liten høyttaler som sitter på brillestangen her, sånn at dere etter hvert kan høre OrCam snakke. Men dersom man ikke vil bruke den høyttaleren, så kan man koble til ørepropper, som kan settes inn her sånn, og så festes i øret mitt. Det følger også med en flott polstret bæreveske med glidelås, som du kan putte hele saken i og enkelt ta med deg. Den er liten og portabel, og du får den med deg både på jobb og skole og hvor enn du måtte ønske å gå. På bordet foran meg nå ligger det flere ulike ting, blant annet en litt småkrøllete norsk 50-lapp. Nå kan jeg prøve å holde den opp foran kamera og se om den kan fortelle meg hva den ser. 50 norske kroner. Se det, selv om 50-lappen var litt krøllete, så sa den 50 norske kroner. Her har vi også en bruksanvisning for OrCam My Eye. Nå kan jeg holde det opp foran kamera, og jeg kan da sette min pekefinger et sted på arket, og den skal da per definisjon begynne å lese fra det stedet jeg holder fingeren. Vi prøver. Sånn er det ofte når man skal scanne tekst, enten man bruker OrCam eller man bruker mobilapper. Noen ganger så kjenner den teksten lett igjen, andre ganger så sliter den litt. Og så hørte du den sa Per nå, det er nemlig min kameramann. Per, han er lagt inn som en person, OrCam kjenner igjen, og selvfølgelig ser jeg mot Per, og når den kjenner igjen Pers ansikt, så vil den opplyse om hans navn. På bordet foran meg her så står det også noen andre produkter fra matbutikken. Vi kan jo holde et av dem opp foran kamera. Rett i koppen, sa. Rett i koppen, sa den. Hvilken rett i koppen det er jeg ikke helt sikker på, men sikkert noe som smaker godt. Og her har vi en pose med et annet produkt. Vi kan jo se om den finner ut hva det er. Fisk, Toro, brun saus. Der har vi det. Brun saus fra Toro. Med andre ord, dagens middag er i boks. Dette er en liten demonstrasjon av hvordan OrCam My Eye fungerer. Dette er et dyrt produkt om du vil kjøpe det selv. Det koster rundt 40 000 kroner. Men OrCam har blitt hjelpemiddelgodkjent og har fått et NAV-nummer. Det betyr at du kan søke om å få OrCam My Eye som et hjelpemiddel i Norge. Takk for at du har sett på denne videoen. Har du spørsmål, tips eller kommentarer? Ikke nøl med å sende meg en e-post til adressen hverdagsteknologi@gmail.com.